da skal vi spille Cube. Og det er David som sitter hvert igjen. 346 krasja. Hva sør når dette er det? Ok, ja, jeg har ikke spilt Cube før. Derfor skal det morsomt å prøve. Så ja, det legger ikke like mye som gjorde på T46. Jeg tror hele T46 som selv krasjer, men... Ja, det Jakob sa. Nå skal jeg egentlig være stille, men... Wow! Så... Dette var veldig, veldig svimlende. Ok, jeg tror jeg kan starte nå. Wow, det var bare test. Ok. Her ser vi da at det har en sånn liten sirkel akkurat som i Minecraft. Oh, shit, det var kult! Ok, jeg åpner seg selv. Det minner meg veldig om Portal. Det minner meg faktisk også om Portal, bare at det ikke går så løpet. Det gjør ikke Portal heller da. Sånn. Så er det den her. Da tror jeg skal trykke sånn. Ok. Ok, da skjønte jeg. Ja, det er kul. Sånn, så ser du her. Du kan sikkert dra den ned. Og her da tar jeg den ut. Det var feil. Sånn. Så hopper jeg opp. Hvis jeg greier. Sånn, så går jeg. Her er noen blåe. Ja, kult. Og nå skal jeg dit. Vi drar den ned. Tror ikke å si alt til meg. Ok, ok, da skjønte jeg. Så nå skal jeg hoppe dit. Ok, jeg skal prøve på nytt. Da gjør jeg sånn. Oi, sorry. Da er det der, folket. Så hopper jeg oppå der. Så går jeg sidelines, så hopper jeg. Ja, yeah man. Så gjør jeg sammen her. Så hopper jeg. Gå bak der. Hvis det går sånn, og så sånn, og så hopper jeg. Oi! Shit, kult! Jeg vet ikke om dette er riktig siden, da. Hæ? Nei. Jeg gjorde ikke det, vet du. Kompis! Jeg glemte ting. Jeg drar ned, den. Drar ned der. Dette var faktisk ganske IQ-spill, men jeg likte det. Come on, everybody! Oh, ja, der greier jeg det. Så prøver jeg på ditt her. Oi, litt laggy. Der da. Hoi! Så gjør vi sånn. Så gjør jeg. Wow! Så. Ok, jeg skjønte det. Ok. Da misser jeg litt igjen. Du kan jo dra den ut nå, når du står på bakken, David. Åh. Bare gjør det da. Bare gjør det fra bakken. Du kan ta hele den. Andre vei. Nå har jeg gjort det sånn, og så gjør jeg sånn. Nei, det var nesten. Ok, dette var vanskelig. Men hvis Jakob kunne vært stille, så hadde jeg vært glad. Jakob, hvis jeg må prøve å spille. Sånn, og så... Åh, legg! Nei, min Olo. Ok. Sivrøyster vil ha en serie. Wow. Ok. Sivrøyster vil ha serie dette her. Ja, Sivrøyster ser dette her at jeg spiller Cube. David spiller Cube, så... Kanskje det kommer, kanskje det ikke kommer. Så var dette her. Kommer hvis du har lyst. Spørsmålet også hva vi har tid til å... Sånn tror jeg det var. Sånn. Tror jeg det var faktisk ikke spilt Cube. Åh! Olo. Så gjør vi... Nei, ferdig. Sånn, så hopper jeg opp. Det var ganske vanskelig spill her. Sånn, opp der. Så tar jeg den. Det var feil. Det var feil. Så gjør jeg sånn. Der.
Skikkelig bra, David. Jo, dette her var faktisk også gøy spill. Da vi sitter hvert. Hva tror du da? Det er feil. Den skal opp først. Så skal opp her. Bare ta litt pause. Ja, da vi tilbake. Ok, så tar jeg den og drar den bare. Ok, det ser ut som alt dette her er madrasser. Shiny! Ok, da kan jeg hoppe opp her i handskene litt. Åh, den er med. Hoppe opp sånn. Åh, så tror jeg skal ta den nederste først. Ganske det greste. Så går ikke det å dra lenger. Nå er jeg litt skeptisk på om greier dette her. Nei. Jeg må gjøre først, tror jeg skal gjøre sånn. Hva så skjer? Litt feil her. Sånn tror jeg skal bli lettere. Jeg skal over der. Sånn. Ja. Jeg tror det er riktig at jeg skal gjøre sånn. Det er vanskelig å spille her. Jeg likte det da. Cube er kanskje litt gammel spill, jeg vet ikke. Første gang jeg spilte det nå. Åh, jeg tok det feil igjen. For nå skjønte jeg at den... Nei, ikke den. Da så det bare ut til noe annet. Ja, det var riktig. Det var riktig. Jeg lurer på egentlig om jeg er robot, eller hva jeg egentlig er. Sånn vet du. Så får denne her, da gråter jeg. Ok, først skal jeg ta den. Den, så er det... Ok, vent, du må ta den. Ok. Sorry, altså. Oi, hva skjer egentlig nå? Jeg gjorde feil. Åh, det er den som sikkert skal være først. Sånn, ja. Det var riktig. Nei, det var også feil. Ikke hoppe på og... Åh! Hallo, det var bra. Åh, ha, ha. Da tar vi den. Og så må jeg dratt den ut da. Åja, så jeg må fort med å bytte om til. Ok, så det er en midterste jeg kanskje kan ta. Ja, veldig vanskelig. Husk på, en høne kan ikke tenke. Sånn. Oi. Oi, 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 oi. Åh, jeg gjorde feil. Det er selvfølgelig ikke den, det er den. Så da blir det riktig her. Dette her er et ikke gratis spill. Vet ikke hvordan man må kjøpe det. Jeg husker ikke helt. Ikke har folk akkurat nå. Nå var den her sånn. Det var den. Åh, shit. Jeg vet ikke om dette er positivt. Men... Åja, ja. Hvis jeg nå gjør sånn. Ja, nå skjønte jeg her. Ok, det der var litt scary at tingene... Oi, jeg tror vi må avslutte her, jeg. Så får dere si ifra hvis dere vil se mer. Av David spiller Cube. Så ja. Bare, ja, så... Håper dere likte dette her nå, så... Se så da, og legg gjerne en like hvis dere likte det. Og skriv kommentarer. Sett og abonner hvis dere ikke har gjort det. Vi gjør sånn bare. Så snakkes vi. Så snakkes vi da. Kan bare spille ut episoden. Sånn. Og så ja, det var egentlig akkurat det jeg ville si. Så hvis jeg bare...